Ja, hei, det er Markus Fiskebekk fra Fiskeribladet Fiskaren som ringer. Ja. Er det Joakim Jakobsen jeg prater med? Ja. Vi har tenkt, og hvis du vil være med på et intervju for Fiskeribladet Fiskaren, angående nye lovforslaget fra Lisberg Hansen, om at, ja. Det var kom i dag på stortingshøringen at alle båter, uansett størrelse, må utenfor 4 miler for å fiske. Sånn. Nei, du kan si det rammer jo også stort sett. Alt fiske foregår på Øst-Finnmarka er jo i denne vårtiden her, er jo innenfor 4 miler. Ja. Jo, hvis vi er forbannet, men jeg kunne gjerne ha tenkt å ha bo på Finnmarka, så skulle jeg skole på litt grann. Ja, som... Så det er jo hjertelig velkommen opp over. Og hvis ikke det er andre som kan ta seg av det, så skal jeg gjøre det selv. Ja, store demonstrasjoner, det er noe en ting, men fiskeriministeren, han skulle jo ha vært skolert. Det er jo det som er hele problemet. Å bli skolert ut av fiskere innst inn i Danafjorden og inn på Varangerfjorden, det er rene kjære galskapen for hele Finnmarska. Ja. Det er det som er sannheten. Ja. Så... Men du kan jo si, en annen ting er jo at hvis ikke det blir regjeringsskiftet, så er stort sett den hele norske fiskerinæringen ødelagt. Ja. Det er det som er sannheten. Men å la folk klare å forstå det. Ja, for å si det mildt, både for journalister og fiskere, så er hun jo inhabil i mange spørsmål angående fiske. Ja, vet jeg jo det. Ja. Og man burde begynne å se på sånne ting. Ja. Det er til finere, flottere hatt man har, til finere jobber skal man ha. Og vi har jo hatt fiskeriministre som har hørt det oppe på Finnmarka her. Ja. Både Helga og Oddrun Pettersen i City fra Værlevåg, en rektor. Ja. På Værlevåg skole har suttet som fiskeriminister. Ja, det er meg helt ubegripelig hvordan ja. Sånt... Det har jo ingenting egentlig med fiskere å gjøre. Det må jo egentlig ha stemt inn noen fiskere og sånt. Ja, hvis som har kjennskap til næringen. Ja. Det er jo sånne ting som burde ha vært frem. Vi har hatt han Petter Angelsen og han Ludvigsen fra Troms der. Ja. Det er jo folk som kjenner fiskerinæringen og hvordan det, ting og tang fungerer. Ja. En sjøbonde fra Tana, som stod som fiskeriminister, jeg fatter ikke. Ja, visst. For det skal jo ikke, altså i Norge, vi bor i Norge, og det skal jo ikke være forskjell mellom etniske grupper og nordmenn. Nei, det kan jeg ikke fatte og forstå. Vi lever jo på Guds grønne jord, alle mann, så det er plass til oss alle, og det er ikke noen som trenger hverken mer eller mindre. Nei. Utan, om du er samisk eller etnisk eller noe. De må jo komme, de er samisk eller etniske, de må jo komme ut og være i lamme folk. Ja. Og stenge seg inn på fjordene, og være, så snart de ikke får ha land på begge sider av båten, så snur de. Ja, ja. Det er jo en utgjeng. Det er jo det.